Nico D, jungelen her I 9 timen, 9:15. Vi strekker ut armene I en blanding av flyvende albatross på sitt tur, og ikke minst velkommen inn I varmen Aurora. Ja, takk. Satt her altså og fikk til litt sånn sittedans til Nico D. Ja, så bare det. Det ser ut som, altså du ser så våken og frisk og opplagt ut. Har du vært våken mange timer allerede? Jeg drakk jus I dag tidlig. Ja, ok. Ja, kanskje det det? Ja. Men hvor tidlig pleier du å stå opp? Nei, det her veldig tidlig for meg. Jeg pleier å legge meg klokken 8. Nei, men jeg pleier å stå opp klokken, jeg tror 1, og spise frokost klokken 4. Ja, se der. Så du pleier vanligvis å kjøre en litt annen døgnrytme enn mange andre som kanskje pleier å være oppe på det tidspunktet? Jeg sånn nattrotte. Ja. Er det man sier her I Oslo? Nattrotte I hvert fall et fint ord. Hva det du liker med natta? For jeg veldig, jeg kan kjenne meg igjen I at jeg et nattdyr, men jeg må jo innimellom tvinge meg til å prøve å legge meg. Ja, Hva driver du med på natta? Altså, ja, hva gjør jeg? Jeg sitter og... hva gjør jeg på natten? Jeg tror jeg liker veldig godt å være litt sånn uskikkelig. Og jeg tror hvis jeg føler at alt sier at jeg skal gå og legge meg, så blir jeg veldig sånn, da har jeg lyst til å begynne å lage mat og male, og jeg finner veldig ro. Jeg føler at det veldig sånn rolig I luften når alle sover. Og det føles litt sånn hellig og magisk å være den eneste som våken. Så jeg liker det veldig godt. Jeg synes det skikkelig inspirerende. Men du sa når du kom inn hit til oss I 9 timen at du har jo base I Bergen, at det da å være I Oslo nesten som å ha en liten sånn ferietur. Hva gjør du da, bortsett fra å sette opp og være nattrotte? Ja, som jeg sa, drikker jus. Og så liker jeg å spille biljard. Det min nye ting. Jeg har lært biljard av en som veldig flink, han heter Ole. Og jeg synes jo han burde skifte navn til Pole, fordi det pool på engelsk, men han lo ikke, så jeg vet ikke. Men jeg har veldig lyst, jeg har fått en enorm lidenskap for pool og biljard. Altså du går ut og spiller på biljardsteder? Eller har du eget bord? Jeg tar med mitt eget fra Bergen, som jeg bare slenger rundt, og så spiller jeg med bare folk. Nei, men så pool og jus, det det eneste jeg bryr meg om for tiden. Ja. Hva slags jus da, siden vi har nevnt den noen ganger nå? Nei, sånn grønn, ekkel jus. Og ja, litt sånn med spinat og ingefær og sånn? Ja, sånn deilig, ekkel grønn jus. Ok. Ekkel og sunn. Ekkel og sunn. Vi sa jo... Ja. Ta det første. Aurora, for sist så det var jo på Parkenfestivalen I Bodø. Fantastisk konsert, men så jeg deg igjen litt senere på kvelden. Ja, fortell Aurora Aksnes, hva det du bedriver når Leftfield står på scenen I Bodø? Da har jeg sånn dance-off, dance battle I en moshpit foran. Jeg veldig glad I dance battle, og jeg veldig glad I moshpits, selv om jeg dritliten. Jeg holder på å dø kjempeofte. Men ja, dance-off, det gjør jeg. Veldig god beskrivelse, for der inne I denne sirkelen av mennesker så ser vi da Aurora danse på liksom blanding av gress og gjørme og sånn svart filt som blir lagt ut for å bevare parkunderlag rundt omkring på festivaler I Norge, og så blir det din tur, og så danser litt, og så kommer det en annen fyr. Det var ganske heftig. Ja, det var dritbra. Knut, slang du deg med? Jeg torde ikke å hive meg med I respekt for å bli fullstendig utkonkurrert som jeg ville ha blitt I biljard av Aurora. Ja, av respekt. Du skulle ha hivet deg med, rett og slett. Vi har satt sammen en liten, skal vi kalle det en potpurri da, med noen av låtene som vi kjenner deg godt fra før av. Jo inne I et år hvor vi har I hvert fall funnet ut at det et 10-årsjubileum siden du brøt lydmuren I Norge. Men la oss bare høre litt på denne nydelige rekken av fantastiske låter som du står bak, Aurora. Ja, det en nydelig rekke her. Runaway, Running with the Wolves, Conqueror, Half the World Away, Cure for Me. Hvordan det å høre de litt sånn som perler på en snor? Fint. Ja. Eller det veldig sånn, det veldig nydelig å høre, eller det veldig rart at stemmen min så lik, og siden det 10 år siden, men også så kan jeg høre at den blir mer moden, som en rosin. Ja. Eller en livin da, vi kan si det I stedet for. Men det veldig fint. Tenk at jeg... Det sykt at jeg har vært artist I 11 år nå.
Kanskje jeg skal bare pensjonere meg. Ja, hva husker du liksom tilbake der? Må ikke pensjonere det? Jeg husker at det var en tid uten både jus og biljard. Det var jo jævlig trist å leve på den tiden. Forferdelig mørke tid for meg. Men nei, jeg husker jeg var veldig sånn jeg husker veldig godt at jeg ikke skjønte helt hva som skjedde, og meningen med å være kjent, meningen med å stå foran så masse folk, og jeg husker det var ganske mye mer tung og negativ ladning rundt all oppmerksomheten da, enn det er nå. Så jeg er veldig glad at jeg føler jeg har forstått hva man kan gjøre, og hva man skal gjøre med sin rolle og med sin stemme, og tilføre hele denne tilværelsen litt mer mening. Fordi for meg er musikk bare en veldig hellig ting som er min for meg, eller det var det i alle fall før, og så må jeg lære å gi slipp på barna og la de være fri og løpe rundt og danse med andre folk, inspirere de til å leve og gråte og sånn. Så det er skikkelig sånn, det har vært en enorm utvikling sånn innad, inn i sjelen. Deilig, dritdeilig. Vi skal jo fortsette å gjøre litt av samme øvelse som vi allerede er i gang med nå, fordi våre veier krysset seg jo nettopp helt i starten av den perioden du snakker om, for 10-11 år tilbake, så snart så skal vi faktisk hoppe inn og høre litt hva du sa på den tida om å være artist og stå på scenen, men før det så tenkte vi å sette startskuddet med en av låtene som du slapp like før jul, og som det relativt nylig har kommet en musikkvideo til, Your Blood. Hva har du lyst til at våre lyttere skal vite eller ta med seg om denne låta før vi setter den på? Det handler om, eller jeg tror når man føler seg veldig nede og veldig ensom i det lille mørket man er i, så kan man glemme alt det man er for andre og det man gir til andre, med bare det at man finnes her på jord i seg selv. Så jeg tror det handler om, jeg vil at folk skal huske at de betyr veldig mye. Aurora her i Nitimen Your Blood. Aurora herself er jo vår hedersgjest i dag. Alltid fint å ha deg på besøk, Aurora. Håper du også føler deg velkommen hos oss. Ja, det er helt nydelig å være her. Vi skal spole tilbake i tid, sånn ganske nøyaktig 10 år siden. Da var du ukas Urørt, og en av stemmene der, radiostemmene, er jo din røst, Mari Garås Monsson. La oss høre et lite klipp da fra 10 år tilbake, da du var ukas Urørt, Aurora. Husker du hva du spurte om, Mari? Ja, jeg lurer på om kanskje til og med spørsmålet mitt er med her, fordi at det er ikke så lenge etter at du hadde spilt på Bylarm og virkelig tatt hele publikum der og bransjen med storm, så jeg tror jeg kommer til å spørre noe à la hvordan følelsen er når man står på scenen, men la oss bare se nå hva som kommer. Vi er også 10 år tilbake i tid, 12. mars 2014. Klarer du å beskrive den der følelsen når du står der da? Altså hvordan føles det i kroppen din når du står og synger og fremfører musikken du har lagd? Jeg vet ikke, det er som å være en brus, skikkelig sånn sprudlende. Ja. Det er veldig fint, det er veldig deilig. Du føler jeg vet ikke, du får komme litt ut av skapet, for du vil jo på en måte bli erkjent som en musiker og låtskriver og alt det der. Så å på en måte få vise det til folk og få vise, ja, her er jeg, dette har jeg å komme med på en måte. Så det er utrolig deilig at folk er der og hører på og smiler og danser. Altså. Det er den beste følelsen, tror jeg. Ja, det må være det. Er altså følelsen av å stå på scenen der er litt som en brus? Og fra brus til jus. Ja, sånn er det blitt. Blitt voksen nå. Ja. Jeg er jo så høflig jeg var. Ja, og det gøye med dette intervjuet er at du faktisk er med som en slags korrespondent, fordi på det tidspunktet her så var du i London, koset deg, gikk rundt og fant inspirasjon og spiste indisk mat, så jeg snakket med deg på Skype. Gjorde vi det? For 10 år tilbake, ja. Oi. I denne praten her, så da var du liksom godt i gang med liksom, ja, det var mye vind i seilet allerede mars dette året her da, og så går det på en måte slag i slag, samme år så får du nykommernominasjon på P3 Gull, og du var jo litt inne på det i stad, det her med den startfølelsen, men hvis vi går videre tilbake til det, altså du begynte jo mange år før dette med å skrive låter, for jeg minst husker at du snakket om allerede fra du var 10 år, at det begynte å komme låter i deg. Kan du ta oss med tilbake til det, og hvordan det kjentes ut når du forstod at det bor masse musikk i deg? Ja, det er så rart å
forklare hvorfor man skriver, eller hvor det kommer fra, for jeg har ikke peiling. Jeg begynte å skrive når jeg var sånn 6, halv 7 år gammel. Og jeg husker bare at for vi hadde sånn halvgammelt ødelagt keyboard på loftet vårt, der du måtte holde inne altså på knappen med hånden. Så jeg lærte å spille med en hånd i mange år. Helt til jeg sa sånn, kan vi få så nytt piano? Og så fikk jeg et nytt piano når jeg var 14. Men fra jeg var 6 til, nesten 13, så spilte jeg på det keyboardet i andre etasje, oppe på vårt loft. Jeg husker bare jeg fikk sånn enorm ro av at, og sånn, en slags bekreftelse på at magi finnes i verden og i meg. Og at det alltid kommer til å gå fint. Uansett hva som skjer. Så lenge jeg kan gjøre dette, så lenge jeg kan spille. Jeg kan alltid spille for meg selv, høre musikk, akkurat det jeg vil ha. Jeg kan gjøre det med fingrene og med ørene og med halsen. Altså, det høres veldig rart ut hvis noen hopper inn akkurat når jeg snakker om å spille piano og å synge. Men det en sånn enorm trygghet bare i det å være menneske. For det jo veldig vanskelig for oss å skjønne hvorfor vi finnes. Jeg tror derfor vi lager ting vanskelig for hverandre og oss selv, for vi trenger hjelp til å føle. Vi bare krig, og vi må ha så masse for å forstå hvorfor vi mennesker, for å ta på hverandre litt, slåss. Men musikk gjør det alt for meg, inni meg allerede, så det helt sånn fantastisk. Så i aller høyeste grad med på å gi virkelig mening da, til dette livet? Ja, altså veldig sånn trygg, sånn indre mening, uten noen frykt på om det skal gå eller ikke. Bare sånn i seg selv, så jeg kan aldri miste det. Så lenge jeg har hodet med meg, så kan jeg aldri miste den magien i min verden. Og det så deilig. Det sånn evig løfte, på en måte. Men hva var det som gjorde, du sa det i sted, at i begynnelsen så var det liksom rart at den musikken du laget og alt det betydde for deg, at det også resonerte så bra hos andre, at det var sånn rart å gi slipp på musikken og på en måte ta inn over seg at andre også fikk noen av de samme følelsene som du har knyttet til det da. Men hva var det som gjorde at du klarte å gjøre det? Jeg tror jeg var veldig vant til å være med meg selv, være alene. Jeg var veldig mye, som sagt, ute i skogen. Mine foreldre hadde en sånn dritstor kubjelle utenfor døren, så de ringte meg inn hver kveld til middag med sånn stor sånn kubjelle. Og så hørte jeg den, og så måtte jeg løpe igjen. Jeg var på en måte basically en ku da, ute i skogen, da jeg var liten. Så jeg var veldig vant til å være bare alene med meg selv, og så skrive, gjøre mine ting, være stille, ikke snakke med så mange. Jeg var ikke så veldig glad i prate med andre, være med andre for mye. Jeg ble veldig sliten av det. Det var ganske kjedelig, egentlig. Men og så gå fra det livet til veldig mye. Og når jeg var 15, begynte å reise 16, måtte slutte på skolen, så var det jo på hele verden, og jeg møtte veldig mange hele tiden. Så det var veldig stor overgang. Men det veldig vakkert også. Det veldig, veldig digg å bli kjent med mennesker med en gang til det innerste laget av den løken, den nydelige løken de Ja, det må jo være ganske fascinerende nå også, for du skal jo snart ut på en norgesturné som starter på Hamar, men altså vi har fått vite at det har blitt kjøpt billetter til disse konsertene fra 48 forskjellige land rundt om i verden, altså folk kommer ens ærend hit for å se deg i Norge. Det må jo også være en sånn rar følelse. Jeg vet jo, du har jo i mange år nå hatt mange fans i alle kriker og kroker, men det at de kommer og oppsøker og reiser rundt for å få deg med seg, det må jo, eller går det an å beskrive hvordan den følelsen er? Det får meg ikke til å føle så mye, egentlig. Eller sånn, jeg vet ikke hva jeg tenker om det. Jeg tror, jeg reiser veldig mye, fordi jeg håper jo å komme dit folk er. Og det er det som er litt dumt og upraktisk med at jeg er kjent over hele verden, at jeg må reise alltid. Hver gang jeg skal på turné, så må jeg også innom Sør-Amerika, og så må jeg innom Asia, så må jeg innom Australia og Nord-Amerika og Midt-Amerika, og en dag Sør-Afrika, og så
kanskje, ja, altså Europa da. Så jeg må alltid innom alle stedene hver gang. Så det blir veldig mye reising når jeg først skal reise. Men det er bedre det enn at alle kommer til oss. Da hadde Det jo... er ikke plass til alle dine fans på Hamar. Nei, Uansett. det er ikke det. Selv om de er veldig små. Vi skal høre låta som brøt lydmuren nettopp da det var Ukas Urørt for 10 år tilbake i tid. Awakening. Hva husker du fra da du skrev den låta? Jeg tror jeg skrev den når jeg var 12. Og jeg husker, jeg er jo, ja, har alltid vært veldig fascinert av død og sånn, og liv, og menneskehjernen, hvorfor vi er sånn som vi er. Så han handler jo om en reise, som en liten jente er på. Da legger vi ut på den reisa før vi etterpå også skal sette oss i en tidsmaskin, dere, for vi skal reise tilbake i tid med Aurora til, kanskje til og med til en tid som ikke du har levd på. Det blir på andre siden av Awakening. Aurora Awakening her i Nitimen på P1. Vi har jo med det vært litt sånn tilbake til året hvor virkelig kom igjennom lydmuren for alle oss konsumenter og konsertgjengere og så videre. Fikk høre litt om bakgrunnshistorien her også, når du var 12 og skrev låta. Du ante en liten sånn rød tråd, men allikevel en utvikling i låtskrivinga di. Ja. Når vi liksom så den her låta opp mot den vi hørte i stad, Your Blood, at det er på en måte noe død i begge låtene, men på litt ulik vis. Ja, mye død. Eller, jeg tror jeg skriver veldig mye om død og sorg og depresjon, eller ting vi har inni oss, som jeg synes vi ikke bare burde holde det inni oss, men også skrike ut av og til. For det er veldig katartisk og veldig sunt å skrike litt ut med greiene. Spy det ut, Ja, få det med min ut. venn, lille gutt, spy på meg. Men ja, død. Men ja, det går jo fra på en måte død til å nekte å dø. Så det er en positiv, så vi kom frem til, at det har på en måte blitt se litt lysere på ting. Ikke sant? Det er noe med det, jeg synes det er så stort og svevende, hvis jeg begynner å tenke mye på at, i hvert fall det vi vet da, at det er ett liv, og for vi vet jo alle at til slutt så skal vi jo gå, vi vet ikke helt hvordan, men jeg blir sånn satt ut av sånne store spørsmål, samtidig som jeg synes det er veldig evig fascinerende å tenke på det også. Så hvis du hadde noe på hjertet, Knut? Nei, jeg bare tenker, jeg er veldig glad for at du lager musikk, Aurora, men noen ganger så får man lyst til å koble en maskin, eller hva man skal kalle det, på hodet ditt, og følg de assosiasjonene og tankene. Jeg hører jo bare når du sitter og hører på egen musikk, hvor mange ulike lag av stemmer du legger på, eller du legger merke til ting i produksjonen og sånt. Det er en herlig aktivitet der inne et sted. Så veldig fint at det kommer ut som musikk. Men apropos det å feste en maskin til hodet ditt da, Aurora. Hvis vi lager Kanskje vi gjør det. Meg og deg. For å koble det sammen som en sånn Matrix-aktig Og så blir vi kobling. en forferdelig En sånn større- stygg skapning. Ja. Men hvis vi lager en større maskin, det er en tidsmaskin. Det finnes jo ikke ennå, men la oss se for oss, Aurora, at du har klart det, å lage en tidsmaskin. Du kan dra tilbake i tid, du kan oppleve musikk som fantes i en tid da du ikke var født engang. Altså, hvor ville du dratt? Oi. Altså, sånn rent i musikken så er det ingenting som fascinerer meg mer enn hvordan vi har utviklet oss, spesielt i sånn synt-avdelingen og sampling-avdelingen. Jeg synes det er helt fantastisk alt som jeg bruker nå når jeg produserer musikk, som noen en gang har oppfunnet og laget. Det er helt fantastisk. Og jeg tror jeg vil reise tilbake til 70-tallet, når sampling, altså å sample en lyd, og enten loope den eller bruke den i din produksjon, i stedet for at alt er spilt live av et band. Tilbake til 70-tallet, når Fairlight CMI-synten ble laget, som er den første synten som kan sample. Oi! Og den første låten, John Congos, som bruker det. Der vil jeg være i studio. Sitte opp på skuldrene hans og se på han. Kanskje den synten også var litt sånn som den du hadde på loftet, at den var litt sånn ustabil og måtte holde inne åndknappen. Ja, jeg kan være den som inni hatten hans som Ratatouille. Ja, som sitter oppe i toppen der. Ja. Og det er fint bilde å se for oss da. Vi har tatt turen tilbake, vi nå tidlig 70-tallet der, og til de tidlige, hva sa du synten het?
Fairlight CMI. Men når oppdaget du den samplingen, eller den synten? Og, ja. Jeg tror jeg er veldig engasjert i synter, spesielt fra 60-, 70-, 80-tallet, for det er veldig masse forskjellige uttrykk og veldig mye forskjellige ting. Modulære synter er veldig gøy, for du kan leke, eller det er noen ganger så har en synt så mye liv og egen hjerne at du føler at du er 2 stykk i studio, når du bare er alene. Og det er helt fantastisk å danse med, og du lager ting du aldri, som er helt tilfeldig, og så må du bare satse på at du tok det opp, for det vil aldri skje igjen, og det har aldri skjedd før. Og den følelsen skaper utrolig sånn liv og sånn skattejaktfølelse. Og jeg er jo en pirat, selvsagt, så det er viktig for meg med det. Jeg mener det var Røyksopp som var gjest der og også snakket om synter på akkurat samme måte som du, altså ble det oppdag og på en måte fang akkurat det lille øyeblikket der synten var i det humøret. Det er så magisk. Piflate. Da synes jeg vi skal runde av denne nydelige praten med å hoppe inn i Syntland. Vi er tilbake på tidlig 70-tall. Aurora, det har vært en ære å ha deg her hos oss. Her er vi også i gang. John Congos. He's gonna step on you again. Takk for nå, Aurora.